Et frieri er en stor anledning. Og når vi får en ung mann eller ung forelsket kvinne inn i forretningen, så er det noe av det hyggeligste som skjer hos oss. Så den spenningen du går med i kroppen når du kommer til juveleren, den skal jeg prøve å ta imot og behandle med verdighet. En forlovelsesring er den ene muligheten til å virkelig briljere. Da skal du utfordre, og du skal bevise for partneren din at du forstår hennes eller hans stil. Og hvis vi kan være med på å utarbeide et smykke av høy kvalitet, noe som er helt spesielt, så er det utrolig morsomt. Og da kan man velge alt fra klassisk enstensring opp til noe som er mer designbasert. Kanskje det er en fargesten, eller det er en spesiell slipeform på diamanten. Hos Juvelier Langgaard er alle hjertelig velkommen. Det er bare å komme inn.